Det her er den første av 4 planlagte videoer, der vi skal se på litt av sammenhengen mellom fysikk og teknologi, og da først og fremst halvlederteknologi. Eller kanskje egentlig bare halvlederteknologi. Så det er 4 kompetansemål på det feltet, i det kapitlet i læreplanen. Det første, der skal dere gjøre rede for forskjellen mellom leder, halvleder og isolatorer ut fra dagens atommodell. Altså det vi lærte om i kapittel 6, var det vel, om Bohrs atommodell, og forklare doping av halvleder. Så skal vi sammenligne oppbygningen og forklare virkemåten til en diode og en transistor, og gi noen eksempler på bruken av dem. Så gjøre rede for virkemåten til lysdetektorer i digital fotografering eller digital video. Og så gjøre rede for hvordan moderne sensorer karakteriseres, og hvordan sensorenes egenskaper setter begrensninger for målinger. I denne første videoen så skal vi da se på det første kompetansemålet, der vi må snakke om hva er det som gjør noe til en leder, isolator eller halvleder, sånn i forhold til atommodellen vår. Da. Og da er det kanskje enklest å starte med hydrogen, eller et annet enatomisk stoff, for det kjenner vi igjen. Vi har energien langs y-aksen her, og så har vi visse nivåer med energi som er tillatt for elektroner å ha i det atomet. Når vi gjør det her, når vi slår sammen flere atomer da, så blir det mer komplisert. Og det vi ser da er at vi får energibånd. Altså på en måte som hver linje har blitt splittet opp i mange forskjellige linjer, som kan komme av at atomene kan vibrere, for eksempel. Det vil splitte opp i sånn linje. Så de her linjene, de ligger så tett at i stedet for å snakke om at vi har tillatte energinivåer, i dette tilfellet har jeg vel tegnet 6, så snakker vi om at man har tillatte energibånd i stedet for. Så imellom her og her, så er det så mange nivåer at vi kan se på det som om at det var et kontinuerlig område der elektroner kan være. Så et atom i et metall vil ha mange sånne energibånd. Og de laveste energibåndene, de vil være bundet til det atomet. Det vil si at elektronene i de laveste energibåndene, de vil holde seg til sitt atom. Mens det finnes også høyere energinivå, energibånd, der elektronene på en måte er delt mellom alle atomene i det metallet. Så der kan elektronene gå fritt hvor det vil. Og vi kaller det øverste båndet som ikke ledes strøm, tegnet i blått her. Det kaller vi for valensbåndet, for valensbinding, hvis dere har hørt om det. Og det nederste båndet der elektronene kan flyte fritt, det kaller vi for ledningsbåndet. Og i en isolator så er det stor energiforskjell mellom valensbåndet og ledningsbåndet. Typisk så snakker vi kanskje om 10 elektronvolt. I en halvleder, det er på en måte som en isolator, bare at her så er forskjellen på energibåndet imellom her typisk sånn
under 3 elektronvolt, men de overlapper ikke. Og til slutt så har vi ledere der ledningsbåndet og valensbåndet overlapper. Så i denne situasjonen så kan altså elektroner som i utgangspunktet var bundet til sitt atom, enkelt gå videre til et naboatom, eller lenger, flyte av gårde på dette ledningsbåndet. I dette tilfellet så er det mulig å få et elektron til å komme opp hit hvis vi tilfører litt energi. For eksempel hvis det blir varmt i en halvleder, så kan det begynne å lede strøm. Termisk energi da. Mens i en isolator så er det så stor energiforskjell at nesten omtrent hva slags spenning vi setter på, så får vi ikke noe strøm å snakke om. Og denne strømmen som kan gå i en halvleder, det bestemmes eller påvirkes i hvert fall av temperaturen. Der vi har at i en isolator, en halvleder, så gir høy temperatur lavere resistans. Det vil si vi får mer energi, så vi kan få flere elektroner opp hit. Eller opp hit, for den saks skyld. Mens i en leder så gir høy temperatur lavere. Det skal stå at høy temperatur gir høyere resistans. Og det er da fordi at elektronene kan allerede gå så godt som fritt imellom atomene. Men vi har en til effekt som kommer når det blir høyere temperatur, og det er at atomkjernen vibrerer mer, beveger seg mer, og det gjør større sannsynlighet til at de vil kollidere med de her frie elektronene. Og det vil øke resistansen. Ja, så glemte å nevne en ting. I en leder da, så vil det være massevis av elektroner som kan lede strøm. I en halvleder så vil vi ha noen elektroner her oppe alltid, men ganske få. Mens i en isolator så er det nesten ingen elektroner som kan være her oppe. Så kommer vi til såkalt vi kommer til strøm. Hvordan ser det ut når det går strøm i en sånn her halvleder? Og hva er det som skjer når vi doper en halvleder? Så snakket om sist i dette bildet, ja, strøm det får vi når det går elektroner i det her ledningsbåndet. Men halvlederne halvlederen er totalt sett elektrisk nøytral. Så det vil si at vi har noen hull her nede. Vi har elektroner, vi har på en måte atomkjerne som er positivt ladd, og så har vi elektronene som bare flyter forbi, de negativt ladde elektronene som bare flyter forbi ledningsbåndet. Og atomene, de vil jo ikke like så godt å være positivt ladd, så de vil forsøke å stjele elektroner, få tak i elektroner. Og når de ikke kan få det tak i fra ledningsbåndet, så stjeler de det fra naboatomene. Så i det tilfellet så snakker vi gjerne om at det går en strøm av positive hull. For hvis vi ser på hvert positivt ladde atom her nede, som om at det er et positivt hull, så vil det hullet stjele et elektron fra naboatomet,
og dermed får vi et nytt positivt hull som har flyttet seg litt til siden. Vi skal se på litt simuleringer på det som forhåpentligvis kan gjøre det litt klarere. Ok, så en strøm i en ren halvleder, det består av frie elektroner i ledningsbåndet og positive hull i valensbåndet som beveger seg i hver sin retning. Men de beveger seg altså i hver sin retning, men siden de har motsatt ladning, så bidrar de begge til samme strømmen. De slår ikke hverandre ut, som det hadde vært her som vi hadde hatt frie elektroner som hadde gått begge veiene. En viktig ting å være klar over her er at vi kan si at det er positive hull som beveger seg i valensbåndet, men det er faktisk elektroner som beveger seg. Atomkjernen ligger i ro. Og de elektronene i valensbåndet, de beveger seg samme retning som de frie elektronene i ledningsbåndet. Ok, så har vi de to forskjellige typene av halvledere. Vi har de såkalte N-halvlederne og P-halvlederne. Og de får vi ved å tilsette fremmede stoffer i det her da. Så si at vi har silisium, en silisiumhalvleder, så vil den ha en slags krystallstruktur, der hvert silisiumatom er knyttet sammen med 4 naboer. Men hvis vi tar fordi at silisium har 4 ledige elektroner i det ytterste skallet. Men hvis vi tar og bytter ut noen av de her silisiumatomene med for eksempel fosfor, som har 5 elektroner i det ytterste skallet sitt. Så det er sånn at 4 av de elektronene, ja, de vil inngå i samme bindinger som silisium gjorde. Altså bundet til silisiumatomet rundt. Mens det 5. elektronet, det vil ikke bli bundet til noe annet. Så det atomet er veldig lett å få fra valensbåndet til ledningsbåndet. Og grunnen til at vi kaller det en N-halvleder da, det er fordi at det er en negativ halvleder. Fordi at vi har plutselig så får vi mye mer elektroner i ledningsbåndet, og de er jo negative og kan bevege seg lett der. Så i en N-halvleder så går det negative ladningsbærere. Så har vi en P-halvleder. Den er egentlig det samme, bare at nå tar vi og i stedet for å sette inn et atom med 5 elektroner, sånn at vi får et ekstra elektron som kan gå hvor det vil, så setter vi inn et atom med 3 elektroner. Så da får vi et hull der. Eller, vi får ikke et positivt hull enda, men vi har da 3 elektroner som går inn i bindinger med nabosilisiumatomer. Og så har den lyst til å skaffe seg et 4. elektron for å få enda i binding. Men det må du jo da stjele fra naboatomet. Så når vi har en positiv halvleder, en P-halvleder, så får vi ikke mange frie elektroner som kan gå i ledningsbåndet, men vi får mange flere hull som vil bevege seg bortover. Så P, det vil rett og slett si at det er en positiv ladningsbærer i en P-halvleder. For det meste da. Det vil alltid være noen hull her, og det vil alltid være noen elektroner her.
men mye mindre. Ok, så har vi den der. Så hvis vi tar en type halvleder, så har vi et eksempel på det her da. Vi får flere elektroner i ledningsbåndet, så der går det en strøm. Mens dersom vi har en P-halvleder, ja, så går strømmen i valensbåndet, og det her blir da hull som beveger seg motsatt retning av elektronen. Og i en ren halvleder da, så vil det skje begge deler. Da vil vi ha det i utgangspunktet fullt opp til her med elektroner, men noen elektroner vil komme seg opp her og begynne å bevege seg den retningen, og noen elektroner vil være her nede, noen hull. Okay, vi har i utgangspunktet fullt opp der, så får vi noen elektroner opp her, som begynner å bevege seg sånn, men da får vi noen hull her nede, og de hullene vil begynne å bevege seg den retningen. Men elektronene vil fremdeles bevege seg den retningen, så det her er ganske mye å holde styr på. Ok, men jeg tror vi sier det hold på det. Så skal jeg bare lage litt oppgave om det her, og så setter jeg i gang med en video på dioder og transistorer. Ses neste gang.